Ericksen, men det upresist. Og der mannen med glisse, Carlos Arreiro Riga. Det en del enkle feil I angrepsspillet til danske nå. Litt overraskende. Dansk spiller som er nede denne gangen, og det kritisk, kan det virke sånn, Christian Eriksen. Følger reaksjonen rundt. Ja, det ser ikke bra ut. Her det noe som har skjedd med Christian Eriksen. Dette her grusomme bilder. Det plikket til Christian. Colleagues, friends. Sergio Cardia.